Hvilken næring lurer du på, så skal jeg svare. Altså på batteriproduksjon for eksempel. Ja, ta batteri da. Batteri er jo, produksjon er energiintensivt. Vi har kraftoverskudd og ganske rimelig kraft i Norge. Batteri, koster ikke kraften vår det samme som du gjør for tyskerne og for engelskmenn? Nei, vi hadde veldig høye under Ukraina-krigens første måneder, så hadde vi høye strømpriser. Nå er vi blant de laveste i Europa. Mm. Og med den overføringskapasiteten vi har til utlandet, og nå når vi feeder inn veldig mye ny fornybar energi, så sier eksperten at vi kommer til å ligge med vedvarende lavere strømpriser enn Europa. Mm. Men det er en ting, så er det en annen ting, og det er at vi har veldig lang historie med prosessindustri. Kjemisk industri, batteriproduksjon er egentlig kjemi, og det har vi holdt på med i Norge i 100 år, så beviselig så har vi høy kompetanse på det. Og så er det en ting til, og det er at vi er jo et høykostland, det vil si vi kan aldri konkurrere på timepris, det har jeg erfart selv i produksjonsindustrien, det er dyrt å produsere i Norge, fordi vi har en veldig godt land, og folk skal ha gode lønninger og sånn, men husk at det har jo gjennom 10 år etter 10 år gjort at vi har jaget produktivitet, og innovasjon og omstillingsevne. Så vi får veldig mye mer ut av hver arbeidstime vi legger inn enn mange andre land. Det var en av batteriaktørene som fortalte meg at hvis, det er litt nørdet dette, men bare meg få ta det siden du spurte. I battericelleproduksjon i verden så er det vanlig å operere med sånn 20-30% scrap. Det vil si at oppimot en tredjedel av det du produserer må kastes. Stor effektivitetstap, stor kostnad. De world-class produksjonsbedriftene som har de beste fagarbeiderne, de kommer ned kanskje til 5-10% scrap. Det vil si at oppimot 95% av produksjonen er liksom first time pass rate. Det går rett igjennom. Mm. Jeg har sett tall fra noen av aktørene som sier at den differansen fra 30% scrap til 5% scrap alene over en 10-15-20-årsperiode kan gi samme lønnsomhetsvurdering som Biden sin enorme skattekreditpakke. Og igjen, vi har aldri konkurrert om å være billigst eller mest subsidiert i Norge, vi har konkurrert om å være best. Så det er noen oppsider der, men så kan du si at hvis det er sånn at andre land er villige til å bruke veldig mye mer skattepenger enn det vi er i Norge for å subsidiere den industrien, ja. Vel, kanskje skal de få gjøre det da, så får andre lands skattebetalere ta den risikoen, så kan vi heller importere den teknologien og de batteriene billigere. Og derfor har jeg sagt i månedsvis begynner utpust, vi er ikke med i noen subsidiekappløp. De som rekker opp hånda og tror at det nytter å komme til meg og si at et annet land gir mer subsidier, altså bare glem det, vi skal gjøre det på den norske måten, og det er å mobilisere privat kapital. Men er Frey, hun holdt på å si Frey, ja. Freyr er en indikasjon på at altså, ta aksjekursen til Freyr da, altså en indikasjon på at dette her har man ikke trua på? Altså, hvorfor er ikke dette her et optimistisk eventyr? Det ser ut som det går veldig dårlig. Jeg har bygget en teknologisenter da, i Mo i Rana og produserer jo der. Og så skal ikke jeg, for igjen, altså det er ikke min oppgave som næringsminister å fortelle hva folk skal investere i eller analysere enkeltselskaper, men fakta på bakken er jo at de har vel hentet, er det ikke 18-20 milliarder da, først og fremst fra amerikanske børsen, så de har jo åpenbart hentet veldig mye penger og privat kapital, og det må jo være da igjen private kapitalister som tror at det gir god return on investment på sin investert kapital, og så får vi jo se. Det er 14 prosjekter i Norge i batteriverdikjeden, egentlig langs hele verdikjeden fra liksom utvinning til resirkulering som har fundet seg opp privat de siste 2 årene, 18 milliarder. Unnskyld, 18 milliarder er det vel totalt. Mm. Og så får vi se, men jeg tror ikke alle de prosjektene kommer til å bli realisert. Jeg tror noen av de kommer til å gå til utlandet, og noen kommer ikke til å bli bygget. Men pinadø, sånn skal det være en blandingsøkonomi også. Noen skal komme til, og noen skal falle fra. Mm. Og det er de beste som vinner løpet, og det må være de som er villige til å jobbe hardt og tjene penger og være lønnsomme, rett og slett. Og det kan aldri være statens oppgave å lage lønnsomhet over tid.